Det er i Klepp gymsal det foregår, og det går hardt for seg når det kjempes om verdensmesterskapet i Soppal. Vi i Gjærsport fikk snakke med Dominik Lubrich etter kampen, men dessverre ikke fikk ta med seg pokalen hjem denne gang. Ja, og hvordan gikk egentlig kampen, Dominik Lubrich? Nei, den gikk veldig... Jeg hadde en god start på den første zappen, men på zapp 3 så ble alt endret. Og når vi kom til fjerde shoot, da var det ikke noe håp. Jeg merker en kraftig nivåforskjell. Hvor lenge har dere spilt? Vi har spilt i 4 år, begynte på tirsdag, så det er ikke en stor... Vi i Gjærsport var også heldige å få et ord med selve skaperen og dommer av Soppal, Ping Li Soppal. Jeg heter Soppal. Jeg er dommer av Soppal. Jeg lager Soppal. Hvordan synes du deltakerne spilte? Ja, Soppal tok ball og... Er reglene så avansert som mange tror? Jeg husker ikke mye lenger jeg ikke husker. Bla kamp. Bla kamp. Det vi ser nå er herr Lubrich i aksjon. Her får han sin første soppskyt, noe som kan minne om en straffe i tradisjonell fotball. Det så lenge mørkt ut for herr Lubrich, men etter en god passning, et stykke dribbel og en overtråkkelse av reglene, kunne Lubrich være stolt over å hente inn sine første poeng for sesongen. Dessverre var det ikke nok for å vippe den regjerende verdensmesteren av stolen. Og det endte med nok et trofé for Jim Hansen.